Hei, nå skal jeg bare hente noe her, jeg. Det litt trangt, men det går akkurat. Sånn, der var den, gitt. Min nye Kegmaster Solstice fra Keg King. Kegreter, plass til 6 fat inni. Så den skal jo da stå her, hvor den gamle kiseren min sto. Den er litt mindre enn den gamle kiseren. Så da er det vel bare å pakke ut her da. Kanskje jeg setter den midt på døra. Da er det bare å løfte den av da, eller? Vi får se, vi får se. Ja. Der kommer den. Ja, godt pakket inn i isopor der. Så jeg bare la merke til. Den der merket her har jeg aldri sett før. Det står at det er en sånn keep upright, fordi det er en tilt korsjon. Jeg vet ikke om det er et merkenavn eller betyr noe. Det er i hvert fall hvis, det er, hvis den har blitt tiltet på siden eller opp ned eller et eller annet under transport, så kommer det et rødt merke inn i her. Og jeg ser nå at det ikke er et rødt merke inni der. Det er en der, og så er det en der. Hæ? Det var litt stilig da. For den er jo bygd i Australia, den greia her. Eller i hvert fall der Keg King holder til. Kanskje det er Kina. Så den har jo reist et stykke. Skal vi se om jeg får... Ja, der ble det rødt. Og skal vi få den til å bli rød også? Ja, der ble den rød. Det er et eller annet rødt merke som detter ned på et eller annet vis når den snus på hodet. Ja, og nå, fortsatt, så er det rødt. Nå er vel den rødt resten av sitt liv sikkert, da, siden den har vært på hodet. Så det er jo en fin betryggelse da, at den har hatt det fint under transporten fra Australia eller Kina, eller hvor nå det er laget. Se her, du. Hørte du det? Det var statisk elektrisitet. Deilig, rustfritt stål på toppen og frontdøren. Her er døren. Her er det noe svartmalt metall. Det er det der også, og bak er det svartmalt metall. Det kan jo hende at dette her er jo sånn, kanskje beregnet til å bygge inn i noe kjøkkeninnredning eller noe sånt da. Der fikk jeg en god idé. Kona prater om at vi har lyst på nytt kjøkken. Men det får bli ikke i dag i hvert fall. Så her står det Solstice by Keg King. Står faktisk der sånn. Og bare, ja, så det jeg har sagt, Keg King fra Australia må absolutt ikke forveksles med Kegland, som også er fra Australia. Kegland, det er nille kvalitet. Det, ja, da, det er sikkert mange som er fornøyde med Kegland-produktene sine, men det har en mye dårligere kvalitet. Dette her, Keg King, det er en helt annen, mye bedre kvalitet. Det er jo som kjøleskap for øvrig også at du sto på esken. Warning, må stå stille 24 timer før du skrur den på. Det er jo sånn det er med kjøleskap. Det er jo disse kompressorgassene som skal ja, synke ned. De ikke ligger inne i hele rørsystemet eller noe sånt. Så her da, så er det, det som er kult med denne kegreteren her, det er at den, alt av elektronikk og kjøle, alt som får den til å kjøle ned, er inne i denne modulen her, denne kassa her, kassetten her. Se, der er det en strekk, så der og
Der, det den kassetten som får den til å virke. Resten bare et skap. Så det ikke kjøleelementer inne i noen vegger og sånn. Så hvis du har lyst til å bore et høl her, så gjør du det uten å tenke på å treffe et kjølerør eller noe sånt nå. Og hvis det skulle gå i stykker, så det bare å bytte den kassetten der. Dette her, resten, det kan på en måte i teorien vare evig. Ja, så det skiller den her fra andre keggereter. Og så kan den gå på 12 volt. Så det følger med strømforsyning til 230 volt. Men det jo en adapter, sånn som du har på PC-en din og andre steder. Så, men du kan jo da la den gå på batteri, hagefest, batteri, solceller, bobilen din, hvis du har det. Du kan ta den med deg da, og bare være avhengig av 12 volt drift for å få den til å fungere. Og den kan i tillegg til selvfølgelig kjøleskap kjøle ned, men den kan også varme opp. Så hvis du skal gjære kveik for eksempel på 40 grader, stiller du den på det, så varmer den opp inni skapet. Så det et kjøle- og varmeskap. Så grunnen til at jeg valgte den er litt på grunn av det. Så det fordi jeg vil ha plass til 6 fat, sånn som jeg var vant til. Men jeg skal bare ha 4 kraner. Her det et sånt, den der som skal stikke opp her. Den til 4 kraner. Og så gjenbruker jeg de 4 kranene, eller 4 av mine gamle kraner. Så i den her så ligger ikke kranene. Brewshop skal ha tatt ut de. Så vi, for å få ned prisen litt, så gjorde vi det sånn. Ja, så sånn ser det ut bak her. Her altså den kassetten. Og her da kontrollenheten. Det ligner jo veldig på en sånn STC-1000 eller hva det heter for noe, sånn som mange bruker til å kontrollere sine egne kjøleskap. Her står det Solstice by Keg King. Åpne opp her, ligger vel sikkert noen ting her også. Se her ja. Her det jo stål innvendig også. Ja, her ser man jo tydelig at det den der kassetten. Ser ut som en sånn PC-vifte. Og den der svarte hølet der, det til CO2-innføring. Som man der sånn der pushfit, sånn a la John Guest. All stainless steel, 6 kegerator. Design and engineer by Keg King. Ok. Ja, en slange. Der passer den, du. Og ja, her hølet. Som da går opp i denne her. Så den skal jo av. Se der, det var ikke verre enn det. Skal vi se hvordan den blir i rommet da. For ja, en av grunnen til at jeg synes det var veldig fint at det en rustfri topp her, at dette blir også en liten arbeidsbenk for min del. Sånn, cirka der. Ja, jeg ser jo det, det jo... Den vesentlig mindre enn den der gamle fryseren min, altså. Det var deilig å få litt bedre plass her. Den mye smalere. Den gamle var 106 cm brei. Den her 88 cm brei. Så den vel 60 dyp. Det var vel den fryseren min også, men der hadde jeg jo kranene foran her. Og du kan jo gjette hvor mange ganger hadde folk på besøk i bryggeriet som klarte å hekte t-skjorta si opp på en av kranene, og så så ble det øl nede i dripptreet. Så her jo dette på toppen, så da unngår jeg jo det problemet. Så jeg merker jo, vet du, her jo ja, deilig. Og ikke minst på siden her. Jeg kan jo dytte med enda lenger opp der hvor den gamle sto. Ja, ja. Nå har jeg jo litt plass her. Det hadde jeg ikke før. Og så må jeg jo si, den ser unektelig mye penere ut enn det den gamle gjorde også. Da kan jeg jo bruke den nye arbeidsbenken min da, til å pakke ut disse siste pakkene her. Skal vi se hva det oppi her da. Jeg synes det klunket litt oppi her også, når jeg fløtet på esken. Kanskje de har lagt ved noe ekstra greier til meg, vet ikke. Vi kan se her, ligger en flaske.
Hva den flaska for noe? Beer Line Cleaner, Draft Line 15. Ja, ok. Må ikke nedfryses. Nei, det greit. Her har vi et alternativ til Pipeline Cleaner, tenker jeg. Ja, jeg får kikke på den etterpå. Og se, da det noen slanger her. De går jo inn i tårnet, ser jeg, der nede. Ja, så dette her ferdig montert, det. Ja, det litt fett. Og da det sikkert CO2-slanger der. Åja, oh, det følger med hele settet her også, ja. Aha! Dette for noe, det det som splittere? Ja, riktig. Det til å splitte CO2-en. Kryss. Y-splitt. Reduser kanskje. Nei, det til å skru på her, sikkert, ja. Og en sånn liten verktøy. Ah, det var kult. Det var noe jeg lurte på. Om følger dette her med, eller skal jeg gjenbruke det gamle? Det ligger jo for så vidt her. Jeg tenkte jo kanskje jeg skulle bruke den manifoilen her. Det, ja, det kan jeg jo fortsatt bestemme meg for. Men den der tre-regulatoren der, den trenger jeg nok ikke lenger. I og med at alt skal jo da inn i det ene hølet. Som, ja, jeg så det jo fra innsiden. Vi kan jo se det fra utsiden nå. Ja, ikke sant? Her står det gas. Ø8, som vi sier på norsk. 8 mm diameter. Keg King står det bak der også. Og så det forhåndsinstallert. Disse shanksene. Så det bare å skru kranen rett på der, og så slanger og alt ferdig koblet. Ja, og hvis jeg ser jo her nå, her ligger jo... Det fire høl her som tomme. Hvis du kjøper dette settet her, så ligger det jo fire sånne ultratapp-tappekraner der også. Men for å få ned prisen, så ba jeg om, og kanskje dere kan bare selge det løst til noen andre, så får jeg satt ned, redusert prisen litt her. Så jeg kommer bare til å gjenbruke noen av de gamle kranene jeg hadde på kisseren. Så det vel bare å stappe det ned i. Sånn. Fy fader, jeg husker når jeg sto ute på verandaen her sammen med Øyvind fra Brygg selv, som hjalp meg å montere den forrige kegeretteren. Det var så mye arbeid å montere den. Skal vi se, mutter og skive, da vel regelen skive øverst, og så det vel sikkert ikke gjenger inni her da, så skal en mutter i bunn kanskje? Nei, det er gjenger her. Ja, da fikk jeg satt den helt inntil veggen, så ser vi der flukter det der. Og da det en liten sprekke her, jeg får plass til fingeren. Ja, og det var ikke helt uventet hva som lå oppi her. Her var det et strømadapter fra 220, eller 230, eller hva vi kaller det, til 12 volt. Ligner på en sånn, på en PC. Eller til en gammeldags docking kanskje, de var litt store. Ja, da spurte jeg Google-høyttalerne min hva 12 ganger 16,67 er. Og da var svaret 200,04, så det vel 200 watt da, at den kan makse ut på. Ja, og når man litt kjapp på avtrekkeren, så glemmer man jo enkelte ting da, så jeg får bare skru opp det tårnet igjen. Ja, it's hard to be a nissemann. Da må du gjøre ting flere ganger. Så var det disse her da, skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sånne som skal skrus på disse koblingene, og 8 koblinger. Ja, det bare å skru på for hånd og være glad det. Det var faktisk 9 sånne som følte med, da har vi en ekstra der. Så hvis vi tenker øl først da, svarte ølkoblinger. Så jo dette her bare å dytte inn på enden av slangene som nede i skapet nå, og så klikke på fatet. Og så må jeg jo skru på noen kraner her da, selvfølgelig. Så da det alt som skal gjøres med de svarte ølkoblingene. CO2-biten blir jo litt verre. Skal vi se, jeg legger vekk den der som var til overs. Og da sitter jeg da igjen med en Y-splitter og et kors. Ja, fordi hvis vi tenker at en slange inn da, gjennom denne koblingen i skapet, inn der.
så får du splittet til tre. Og så hvis du splitter den ene en gang til, så har du fire. Ja, nå innså jeg jo en ting. Den der niende koblingen der, den jo ikke til overs den, vet du. Det ikke reserve. Det har jo med CO2 å gjøre inn på regulatoren. Den her, som en sånn sodastream-regulator, den tenker jeg den for tjukk. Disse her ser litt tynnere ut. Ja, dette går ikke oppi. Så hvis det en sånn du har, så kan du ikke bruke den til akkurat dette. Må du eventuelt ta en annen sånn John Guest-typen her da. Så det jeg tror da, det at hvis jeg skruer av den ene her, så passer den der John Guesten på der. Så da må jeg gjøre det. Skal vi se da om den passer på en sånn vanlig regulator. Det gjør den, vet du. Se her du. Så her det da en, den lengste, den får jo gå til tanken. Sånn, dytter inn en der. Ja, der sitter den. Dette var jo snedig opplegg. Og da henter jeg jo den bare fram her. Og så, ja, jeg vet ikke hva slags CO2-apparat jeg kommer til å ende opp med å bruke, men jeg får nå bare ta den her først. Og der smatt den på plass inne i flaska, den. Og så det jo da fem slanger her. Den ene må jeg kappe da. Kappe et lite stykke sånn at jeg får satt på den der y-en. Da trenger jeg jo ikke lange biten. Og når du kapper sånne her, så lønner det seg å bruke en sånn slangekapper, rett og slett. Den ser sånn ut. Et knivblad som går ned i et spor. Da får du helt rette kanter. Da ser det sånn ut. Ja, da ble det en liten sånn her edderkopp, holdt jeg på å si. Så jeg tenker, det må jeg huske før jeg kobler dette her til fatene mine, for nå det jo luft inne her. Jeg har jo angst for luft med tilhørende oksygen, da. Så jeg må flushe de, sånn at jeg får CO2 gjennom slangene før jeg klikker dem på fatene. Og jeg ser at den ene var litt sånn skjev fra fabrikk her, så da får jeg ta og kappe en liten tupp på den. Ja, ja, ser den jeg kapper selv, den helt rett. Bryggebutikkene selger den, tror jeg, men jeg kjøpte min på AliExpress. Ja, også i enden her så det en sånn liten sånn... Det for å klemme mellom her hvis du skal ha dette av igjen. Vi ser om jeg får den inn til veggen da, med den gassslangen der. Det gjør jeg, vet du. Sånn. Da nesten alt klart. Da må vi bare få noen kraner her da. Og så har jeg funnet fram kranene mine her. Her når man har holdt på noen år, så dukker det, eller så har man opparbeidet seg litt forskjellig. Så her stout kran. Den tenkte jeg å montere på den helt til høyre. Og så skal vi se her, vet du. Her har det nok vært noe stout eller noe her også. Ikke bra. Må jo holde det rent ut. Så blir det vel tre av disse perlikkranene mine her på de tre andre. Hvor mange har jeg den da? Det var tre, det var fire perlikk. Og så, ja, her har jeg en sånn der ultratap twist også. Det jo det som følger med til den her egentlig. Men jeg synes disse perlikkranene hakket bedre. Det liksom noe med, jeg skal si, følelsen. Det litt mer sånn. Det jo universalt dette her shank-opplegget her, som det kalles. Shanks. Får vi se. Jeg har en sånn krannøkkel i skuffen min her. Kanskje jeg skal finne fra den nå. Sånn ser de ut. Og så det sånn... sånn. Det var en hylle, gitt. Og så det sånn... links. Så du må stramme andre veien enn du vanligvis gjør. Dette å stramme. Ja, der var den. Ferdig montert. Fire kraner. Og da det bare én ting sånn... For det trente øyet ser kanskje at det én ting som mangler. Nemlig et drip tray. Da kommer jeg bare til å gjenbruke et av de jeg hadde fra før. Så da den ferdig koblet opp og montert. Det mangler bare å skru den på. Den skal jo stå og hvile 24 timer, upright position, før man
tar den i bruk. Og det har den jo gjort, fordi den har jo stått ut i gangen min i flere dager faktisk, siden jeg fikk den. Så jeg kan ta og plugge den til, jeg. Jeg er litt spent på hvor mye lyd den lager. Skal vi se, sånn, da det inn der, og så... Der kommer den på. Ja, det som ventet en vifte som går der. Og ja, forresten, dette røret som jeg koblet på her helt i begynnelsen, det skal jo stikkes opp, sånn, opp i den fontena, for å holde tårnet kaldt. Der har jeg prøvesatt inn et fat også, så ser jo. Det ganske grei plass opp til taket, så du får klikket på plass koblingene og sånn. Så der det da plass til et fat, og så det plass til fem fat der da. Så blir det to for mye sånne etiketter bak her. Jeg hadde jo 6 kraner her før, men når jeg satt opp den med 6 kraner, så hadde jeg ikke kegerater med 4 kraner i tillegg. Så jeg tenkte at 10 kraner, da, 6 pluss 4, det har jo vært mye. Så det går fint med 4 her og 4 oppe. Og da hører jeg den jobber litt. Det sto det, jeg har faktisk lest bruksanvisningen nå da. Den trekker opp til 16 ampere når den igangsettes. Gange med 12 volt da, så det 200 watt, og når den i normal drift så bruker den cirka 2-5 ampere, gang det med 12, så 24 til 72, nei, hva blir det? Jo, 72 watt under normal drift, det ikke så gærent. Og så, det jo en sånn STC 1000 på den, så man kan jo stille i en sånn defrost timing og alt mulig. Men jeg så de default-verdiene som sto at den har, de ser helt greie ut, så jeg tenker at det trenger ikke å røre. Og så på oppvarmingssiden, da. Den kan varme opp til 88 grader. 88 grader kan det bli nær, det nesten som en steikovn. Kan lage, så kan man bruke den som sous-vide-gryte. Putte inn en svær balje inn i her med vann, og så lar det stå og få jevn temperatur hvis du skal... Så vidde en hel gris eller noe, jeg vet ikke. Det sikkert noen bruksområder til det, det kan være greit å ha. Mini-unien får ikke plass inn i, det litt dumt, den litt for høy. Men vanlig Cornelius-fat og sånne poly-kegger og alt dette her, det god plass til. Så jeg må jo si det at som møbel så den jo mye penere enn den der gamle kisseren min. Den så litt hjemmelagd ut og sånn, og det stemmer jo for så vidt, den har jo det. Dette ser litt mer proft ut. Så jeg får putte inn fat, og så får det stå og kjøle seg ned. Og kanskje i morgen så det kaldt nok, så da kan jeg prøve å tappe meg en øl fra ny kegerater.